Det selvsagt skuffende. Norges idrettsforbund, NIF, tilbyr lederkurs fra man 18 år og man kan være med i ungdomsutvalget fra man 13 til 19 år. Da synes vi det skuffende at så mange blir ekskludert, sier Ørjan Dimmestøl, leder i Møre og Romsdal idrettskrets, til VG. Ungdomsutvalget i Møre og Romsdal idrettskrets invitert til tidenes første landsmøte i forbindelse med idrettsgalaen på Hamar første helgen i 2018. Det Oppland og Hedmark idrettskrets som arrangør med støtte fra Norsk Tipping. Ungdomsutvalgene i Oppland og Hedmark har selv vært med å bestemme aldersgrenser. NIF og IOC på middag, vinen kostet 1795 kroner. Per flaske men ungdomsutvalget fra Møre og Romsdal, hvor 3 av 8 under 18 år, boykotte grunnet aldersgrense. Romsdals budstikke omtalte saken først. Det et veldig bra initiativ fra Hedmark og Oppland. Vi håper det blir et bra arrangement og at det blir et nytt neste år hvor alle får være med, sier Dimmestøl. I programmet til landsmøtet står både forspill før idrettsgalaen og nakkspill etterpå til klokken 3 på natta. Dimmestøl og resten av ungdomsutvalget fra Møre og Romsdal har skrevet brevet til blant andre idrettspresident Tom Tvedt og idrettsstyret. Kretsleder Refse Tvedt, skader norsk idrett. For oss det vanskelig å akseptere at det satt en aldersgrense på 18 år. Det tidligere benektet at alkohol en av årsakene, men vi ser at forspill og nakkspill programført. To sosiale sammenkomster som sterkt forbundet med alkohol. Arrangørene valgte etter første protest å begrunne med at Norsk Tipping satte aldersgrensen. Det på feil grunnlag. Kretsen i Møre og Romsdal har misforstått. Idrettsstyret og NIF sentralt ikke arrangør her, sier Nils Røyne, kommunikasjonssjef i NIF, når VG konfronterer han med brevet. Sjekk også, konjakk, magnumflasker og østers på fellesskapets regning. Vi bevist på at det Hedmark og Oppland idrettskrets som arrangør, men i og med at det begrunner aldersgrensen med arbeidskapasitet valgte vi å sende et brev til idrettsstyret og idrettspresident i håp om at det kunne bidra, forklarer Dimmestøl og legger til. At det ikke har kommet noen respons skuffende. Slik svarer Tvedt på alkoregninger. NIF betalte butikkøl og dundersalt, retningslinjene har ikke vært klare nok. Tina Thorsen, organisasjonssjef i Hedmark idrettskrets, synes det kjedelig at Møre og Romsdal boykotter møte. Jeg respekterer valget, men det veldig synd. Vi har vurdert og diskutert aldersgrensen to ganger, og synes det første innspillet fra Møre og Romsdal var bra. Men vi kom fram til at det var best å ha aldersgrense grunnet sikkerheten, sier Thorsen til VG. Et neste års arrangement vet hun lite om foreløpig. Sponsor Norsk Tipping forstår Hedmark og Oppland idrettskrets aldersgrense. Vi har ikke noe med program eller regler å gjøre. Det det Hedmark og Oppland idrettskrets som bestemmer. Når det har kommet fram til at det setter en aldersgrense grunnet sikkerhets- og ansvarsgrunner, blander ikke vi oss opp i det. Det første gangen. Og vi respekterer dette, sier Tonje Sagstuen, kommunikasjonssjef i Norsk Tipping.